Soli som tok gullet på 200 meter rygg. Han har hvisket i min øresnegl at han er sulten på norsk rekord her på 50 rygg. Han satt jo norsk seniorrekord på langbane, 50 og 100 rygg siste viken i Amsterdam. 24-52, han er storfavoritt her, og det er Lavan Soli som fosser frem. 24-52, det blir det neste enda her, 24-67 på Soli, Hetland.